det her, ja. Og du vil inn i... Psykologi. Ja, det har alltid vært drømmen min, da. Du er forberedt på at det er ganske høyt snitt for å være egnet til å komme inn på legestudiet? Ja, jeg har tatt opp fag nå i 5 år, så jeg skal ha høyt nok snitt nå. Ja, det er ikke hvem som helst som er egnet til å komme inn på tannlegestudiet. Hva er det som gjør at akkurat du egner deg? Nei, jeg er skikkelig fascinert i faget. Det har jeg alltid vært. Og jeg har til og med gått gjennom hele pensumet frem til nå. Og det er nesten som at jeg er klar til å begynne å operere. Nå må ikke vi forhaste oss her. Du presterte ikke akkurat det beste på alle fagene på videregående. Det er ikke bare sekser her. Men jeg har jo høyt nok snitt. Det bør ikke telle med bare én femmer. Ja, som du sier, så kan du komme inn. Men spørsmålet er om du bør komme inn. Det er jo pasienten sitt beste og alt det der. Det er helt utrolig at mine karakterer fra i innebandy på videregående første klasse, at de skal ha noe å si for at jeg skal bli lege eller ikke. Ikke se på meg. Det er jo systemet som styrer. Har du noen spørsmål, så får du bare spørre det. Hva da, spør systemet? Han sitter jo der. Snittet har gått opp med 5 poeng. Det er nå totalt 70 studiepoeng for å komme inn. Ja, er ikke han festlig. Men da har vi snittet gått opp, så da kommer du hvis ikke inn. Men du kan jo alltid prøve igjen neste år. Hæ? Altså, dere må jo være enige om at alt ikke handler om karakter. Vi må være enige om en ting, og det er at systemet har 8 i snitt. Og så tror jeg vi skal legge til litt mål der, framfor en som har 3 i kunst og håndverk. Kunst og håndverk har ikke hatt siden jeg var på barnes og ungdomsskolen. Og jeg kan jo se at det ikke er mange gullstjerner å skryte av på gloseprøvene på barneskolen heller. Hvordan får du tak i dette her som egentlig? Kan du ikke se at slaget er tapt? Du er ferdig med å gå ned en vei du ikke kan komme tilbake ifra. Altså, hva er det du snakker om? Jeg ville bare inn på studiet. Jeg har legit gode nok karakterer 5 minutter siden. Greit, vil du vite sannheten. Det finnes ingen psykologer, det finnes ingen leger, det finnes jo ingen tannleger. Jeg har jo sett... Du har sett skuespillere. Det er et skalkeskjul, alt sammen. Det er ingen som vet hvordan det fungerer. Det er ingen. Ja, hei. Forsov du deg, eller? Det har ikke du en dritt med å gjøre, rett og slett. Men du vil inn på legestudiet? Vil jeg dra den litt langt. Mamma sa det var bra studie, og så har jeg karakterene, så bare tenkte jeg kunne bare prøve. Ja, men 70 studiepoeng? Du blir en fantastisk lege. Ja, men bare vite at jeg gidder ikke å bli en av de legene som står opp før klokka 9 om morgenen, og så er jeg ikke så keen på å ta på de der ekle kroppene til folk heller, egentlig. Deg blir det lege av.